Hvis den neste sangeren ser ut som døden, så det helt riktig, for det han heter! Ikke slut opp av hans! Du skjønner, Rave. Du hadde det gøy med de gamlingene. Men de er mine nå! Straks de gikk i graven! Jeg samler sjeler, baby, døden! Mine nå! Ja, graven! Jeg samler sjeler, baby, døden! Kom igjen! Ho-ho-ho! Ikke stopp nå! Kom igjen! Tid å se om den fyren tar den ut! Dette er hvordan vi setter i gang en regnværsdag, folkens! Oppe hendene! Det er bra! Er dere klare? Her kommer den! Bucket i dosen! Lag et måltid! Oppe i gryta med meg! Igjen! Oppe i gryta med meg! Det blir varmt! Jeg blir varm! Hats! Hjelp! Jeg er helt vassen! Jeg er helt vassen! Al dente! Det er sånn man gjør spagettidomsen, folkens! Kom igjen da! Bli med! Venner, jeg er låst i grøsseposisjonen.